Gratulerer dere med at dere har møtt opp på en spennende reise som vi skal ta sammen med et foredrag, internettforedrag om eteriske oljer. Og da er vi så heldige å ha med oss Gry Fosstvedt, og da får jeg bekreftelse på at dere hører godt. Så dette er kjempefint. Ja, jeg får bare gjenta hva Anne sier. Gratulerer med at dere har valgt å bruke en kveld på dette webinaret. Jeg tror dere vil synes det er interessant og lærerikt og inspirerende for en sunnere og gladere hverdag. Nå kommer vi til å ha en ganske magisk reise inn i naturen og inn i forståelsen av hvordan vi bruker eteriske oljer og hva det vil si å ha kvalitet på disse oljene. Og jeg er Anders Dreyer, så har jeg holdt på med helsekost i 10 år, og gjennom det har vi hele tiden jobbet for hva er den høyeste kvaliteten vi kan få til på markedet, og få det ut sånn at det faktisk er virkningsfullt for mennesker. Og det, en av drivkraftene mine er å skape et helhetlig friskt samfunn, og gjøre alt jeg kan for å få til dette. Da må vi jobbe med eksperter, og vi må jobbe med naturen og finne alle løsninger og å ha god kvalitet hele veien og harmoni med naturen. Så Gry Fosstvedt, kan du kanskje snakke litt om deg selv? Ja, jeg har altså jobbet med eteriske oljer siden tidlig 80-årene, og fra det øyeblikk de eteriske oljene kom inn i mitt liv, så har jeg aldri ønsket å slippe dem. Det har vært en evig kilde til inspirasjon og glede og helse og velvære. Og jeg føler at de eteriske oljene har gitt meg så mye, aromaterapien har gitt meg så mye, at jeg vil veldig gjerne gi noe tilbake til alle mine medmennesker, og gjøre dere kjent med denne utrolige skatten som finnes i naturen. Og jeg føler at når man skal skape et bedre samfunn, så er det jo veldig mange ting som spiller inn, kosthold og hvordan man tenker, og mosjon og frisk luft og alle mulige ting, men eteriske oljer er virkelig uvurderlige hjelpemidler for å få det bedre, for å styrke sitt fysiske og psykiske immunforsvar, og ikke minst nyte livet mer på en enkel måte. Men jeg er veldig opptatt av at alle skal lære seg å bruke oljene på en trygg og forsvarlig måte, så man ikke gjør noe dumt. For det er jo veldig, veldig, veldig sterkt konsentrerte dråper som kan misbrukes, og man må kjenne til spillereglene, man må kjenne til. Så jeg jobber da til daglig med å undervise i aromaterapi og eteriske oljer. Jeg holder kurs på alle nivåer, fra eteriske oljer til hjemmebruk, massasje til hjemmebruk, spesialkurs i aromaterapi for kreftrammede og utdanningskurs. Jeg har mitt eget oljefirma og er vel like opptatt som Jonathan Benavides av å få tak i oljer av virkelig kvalitet. Jeg gir konsultasjoner på folks forskjellige helseproblemer, altså ikke bare massasje, men jeg tar imot folk som jeg laver forskjellige remedier til. Og jeg synes det er morsommere og morsommere for hver dag. Så bra. Ja. Tusen takk. Det var veldig fint. Og så har vi med oss Jonathan, som er fra Nederland, og han kan også forklare litt om seg selv på engelsk. Yes, has to be in English, unfortunately. Hi there, my name is Jonathan Benavides, and I am a psychologist and also a clinical aromatherapist for more than 25 years, and the director of Essentia Nobilis, and I'm an educator, a lecturer, and I've been always interested in research, especially scientific research regarding essential oils, because essential oil is not just a nice smell, it goes much further than that, and that's something that we're going to talk here about. Very good. Everything that we're going to see in this presentation. Oh, there's no bit over to norsk. Yeah. So, at you are bilingual. Ja. Så det vi vil lære i dag er hovedsakelig først og fremst, hva er eteriske oljer? Hva er kvalitet på oljene? Sikkerhetsregler for bruk? Bruksområdene? Håndbok om essensielle oljer kommer til å også gå litt gjennom. Hvordan du kan lage egne produkter og bruke ekstrautstyr.
noen av plantenes egenskaper og formål. Og noen av de egenskapene vi kommer til å dekke er da hvordan å lindre støle muskler og inflammasjon, hvordan å forbedre fordøyelse og tarmbalanse, hvordan å forbedre munnhygiene, hvordan å forbedre søvn og meditasjon, hvordan å nøytralisere bakterier, sopp og annet. Og så kommer vi kommer til å dekke mer enn dette også, flere enn disse emnene, fordi essensielle oljer har så mange forskjellige bruksområder og så mange egenskaper, som jeg er utrolig spent på å også lære mer om, fordi jeg sitter med noen fantastiske eksperter. Og jeg gleder meg til at vi skal lansere et nytt kvalitetsmerke som vi har samarbeid med nå. Så enkelt og greit, hva er essensielle oljer? Og da føler jeg at nå teksten snakker litt for seg selv, men også Gry, har du lyst til å snakke litt om hva du føler er viktig å få fram av hva det egentlig er? Ja, eteriske oljer, det er jo meget sterkt konsentrerte dråper som finnes i alle aromatiske planter. Og da må jeg først si, hva er aromatiske planter? Ja, det er planter som oppstod sent i den botaniske evolusjon. Det er faktisk bare fantes aromatiske molekyler for 300 millioner år. Så relativt sett er det ganske nytt. Og det er bare 20% av våre kjente medisinplanter som har eteriske oljer. Og dette er altså dråper som produseres i plantenes klorofyllceller, og så presses ut ved en destillasjonsprosess hvor man bruker vanndamp. Så fra å ha masse plantemateriale, så kommer det ut noen små dråper med sterk duft. Og det er rene magien. Mm. Jeg har lyst til å sitere et dikt av Piet Hein. Man taler om naturens spill, men går det mon naturlig til? At moljord blir til gule krokus, det er det rene hokus pokus. Og det er virkelig det rene hokus pokus at plantedeler som man legger i et kar og så utsetter for vanndamp, at det kan bli til dråper. Så Rudolf Steiner sier at eteriske oljer, det er det minst fysiske av alt materielt på jorden. Det er både fysisk, materielt, men det går også over i en gassfase og blir usynlig, så det er på en måte bindeleddet mellom ånd og materie. Dette sier Steiner. Men mer konkret, eteriske oljer er mellom 70 og 100 ganger mer konsentrert enn plantene de kommer fra. Så det er veldig viktig å ha for seg at de er uhyre konsentrerte, uhyre sterke, og derfor må brukes på riktig måte. Men de er ikke oljer i det hele tatt, de har ikke noe fettsyre, så eterisk olje er jo egentlig et veldig misvisende navn. De er flyktige oljer med veldig lette molekyler, sånn at de kan spre seg i luften, og veldig små molekyler, sånn at de kan trenge gjennom kroppen vår via porene i huden. Og det gjør dem utrolig anvendelige. Så for hver eterisk olje så er det en spesiell fremstillingsmetode man må følge. De har sine krav til hvordan de skal behandles før destillasjonen, under og etter destillasjonen. Og det er veldig viktig at de som produserer eteriske oljer kjenner faget fra de setter frøene i jorden og til de har avsluttet destillasjonsprosessen. Men det er en ting som er veldig viktig å få med seg, og som mange misforstår, eteriske oljer er ikke vannløselige. Når de blir til vanndamp og faller ned i, som fortettede dråper i et kar på den andre siden, så flyter de oppå vannet. Og i noen få tilfeller så er de på bunnen. Men de fleste eteriske oljer er lettere enn vann. Men de blander seg aldri med vannet. Hadde de blandet seg med vannet, ville det ganske enkelt ikke vært noen eteriske oljer. Ja, og dette, jeg synes det er utrolig spennende. Jo mer jeg lærer om naturen, og jo mer jeg jobber med å forstå kvalitet
hvordan vi håndterer naturen slik at det kommer i sin rene form, så ser jeg hvor kraftfullt og virkningsfullt det er for kroppen vår, og det forholdet vi har med naturen, så begynner jeg å forstå det at vi er naturen, og vi har alt å lære fra naturen, og det hjelper oss med alle mulige lidelser og alle mulige ting som vi trenger. Så det at det er en bærer av deres livskraft, kjent som det, det ser jeg som en veldig, veldig klar sannhet. Og det, vi kommer til å se mye mer forskning fremlegge dette og klare å måle denne energien. Så dette blir veldig spennende. Er det noen ting du ville tatt med? Is there something you would add, Jonathan? Not really, no. Bare at de eteriske oljene er plant, i disse dråpene så finner vi de aromatiske plantenes duft og smakstoffer. Men det er mye mer enn det. Det er, de inneholder også mange, mange, mange forskjellige molekyler av forskjellige art som inneholder da de terapeutiske egenskapene til den eteriske oljen. Så det er duft, ja, det er alltid en opplevelse med de eteriske oljene, men det er også helt konkrete kjemiske komponenter som gir terapeutiske, farmakologiske, medisinske virkninger. Så det er denne fantastiske kombinasjonen av parfyme og sensualitet og nytelse og helt konkrete, veldig håndfaste virkninger på den fysiske kroppen. Men de virker alltid på flere nivåer. De virker på alt i kroppen, fra bensubstansen til hår og hud og negler, og de virker på alle kroppsfysiologiske prosesser, fordøyelse, åndedrett, etc. De virker på det mentale, på alle mentale prosesser, på det psykologiske, det sjelige, og kan vi si på det spirituelle, hva vi nå legger i det. Ja, og dette er også hvorfor vi ser essensielle olje bli så populært nå, og det er fordi det jobber på flere nivåer, og det er helhetlig, og det er det vi begynner å forstå når vi jobber mer og mer med helse, er at det er psykisk og fysisk som spiller sammen med det sjelelige, og det er der den magien skjer på virkelig helbredelse. Så når det kommer til virkelig helbredelse, så må man ha noe som er virkningsfullt. Og da skal vi snakke om kvalitet. Kan jeg bare si en ting til? Ja. Og det er at det er viktig å forstå at planter og mennesker, vi er liksom fra samme verden. Vi kommer fra samme sted. Og våre kropper kjenner igjen de naturlige molekylene som finnes i eteriske oljer på en helt annen måte enn syntetiske medisiner. Veldig så de eteriske oljene harmoniserer med oss. De er planter, vi er mennesker, men vi er del av samme naturen. Og det er riktig brukt, så gir de svært sjelden bivirkninger, men jeg understreker riktig brukt. Ja, og det skal vi gå mer inn på. Det er også en av de få things in nature that really work holistically. Yeah, really. In all different levels. Så jo mer jeg har jo ikke vært ekspert på essensielle oljer, men vi har vært gjennom en del forskjellige merker i nettbutikken vår, så vi har fått prøvd ut en del forskjellige. Og det jeg har funnet, det er så klart kvalitet er så viktig. Og det er det vi skal snakke litt om nå. Så hvordan vet du at det er kvalitet på oljene? Nummer en, det er at oljen er økologisk sertifisert. Nummer to, det er at det latinske navnet er med på flasken. Det vil si at leverandøren har ingenting å skjule. De bruker faktisk rett plante og oppgir dette. Og de er nøye med å få det med. Nummer tre er at opprinnelseslandet er med på flasken. Det vil si også at de er ærlige og oppriktige om hvor de får varene fra. Og at de også bruker helst handel, som gir fordel for alle ledd. Og nummer fire er at produktet er 100% rent, at det du får er faktisk den rene varen og ikke blandet ut med noe annet. Og heller ikke har med seg noen andre spor. Nummer fem er hvilken del av planten som blir brukt, blir også nevnt med. Det gir en ekstra kvalitet på at du vet at du får det du faktisk leter etter. Nummer seks er at produktet har blitt testet med gasskromatografi, og det kan kanskje du snakke litt om, Jonas?
Sorry. So do you want to mention a little bit about the gas chromatography? Yes. One of the things that when we are looking at an essential oil, working in clinical aromatherapy, we are not just looking into the scent of the smell of the oil, but also into the pharmacological elements present in the oil, and that we can see when we put the oil into a gas chromatography, then we can see which chemicals are into the oil and the percentage. So that will tell us also about the quality of the oil, because if we are looking for a lavender oil, and we are looking into linalool, for instance, then we need to have a certain percentage to be able to work with that oil in clinical aromatherapy. Mm-hmm. You can have pure oil, you can have organic oil, but you can have also pure organic and with a little percentage of linalool. That oil will be a wonderful oil for many things, but if you're really working with clinical aromatherapy, you need to have a certain amount of percentage of that chemical into the oil. Mm. And that's something we can do and see only with a gas chromatography. Og dette er hvorfor jeg liker å jobbe med dere, for dere er veldig nøye på disse tingene. Når dere jobber med terapeuter, så må du være nøye, og det er en av de tingene som gjør meg veldig glad. Kvalitet er mer enn det som kan testes. Man kan finne ekte økologiske eteriske oljer fra mange firmaer. Det er mange gode firmaer i Norge og ellers, men allikevel så er det forskjellig kvalitet, for kvalitet er noe over det som kan testes. Ofte sammenlignes det med vin. Man velger ikke en god vin ut fra en innholdsfortegnelse av hva slags stoffer det er i den vinen. Det er noe i tillegg som bare luktesansen og din trenede nese og din sunne fornuft kan fortelle deg, og det du får ut av forhandlerne ved å stille spørsmål og se om de kan svare på det. Men kvalitetsstempler fra uavhengige organisasjoner er et veldig godt tegn, så det er noe vi også kommer til å se litt nærmere på. Og at det følger med sikkerhetsinfo på hver eneste olje, det er veldig viktig. Det er noe som er veldig important, because you have really precautions and contraindications in many of the oils, so it's very important that will be present. Og dette er også hva vi snakket om i forhold til at det er veldig kraftige oljer, og de er så virkningsfulle, så dette er noe som vi må passe på. Og at den blir oppgitt utløpsdato, og har en lang holdbarhet. Og vanligvis så har oljene en holdbarhet på mellom 5 til 3 år. Så det vi kan gjøre da, det er å gå litt inn på sikkerhetsreglene, siden vi nevner det. Og det er da, nummer 1, bruk kun 100% rene oljer, sertifisert helst. Og det er det vi nevnte. Nummer 2, bland alltid i vegetabilsk olje, ikke vann. Er det noe du har lyst til å nevne litt om der? Ja, absolutt. Jeg hører stadig om folk som skal ta oregano i et glass vann. Og det er en veldig dårlig idé, for som jeg nå har slått fast, håper jeg grundig, eteriske oljer blander seg ikke med vann. Noen kjemiske komponenter er mer vannløselige, mer hydrofile enn andre, men ingen blander seg helt med vann. Så hvis man skal ta det innvortes, og det kan være en god idé av og til, men da skal man helst konsultere en klinisk aromaterapeut. Men i alle tilfeller, det må løses opp i en vegetabilsk olje som er en 100% sikker emulgator for eteriske oljer. Og ikke vann, da kan man skade magesekk og tarmer og hals og alt mulig. Og man må heller aldri ta de sterke oljene rett på huden. Så det gjelder både ved å ta på huden og på innvortes bruk. Og vi skal også nevne litt om diffuser også etterpå. Ja. Så nummer 3, vær forsiktig med inntak av oljene. Sjekk også med på oljen, hver olje, om den er trygg for den type bruk. Nummer 4, vær forsiktig med allergi, eksem og astma. Ta forhåndsregler i forhold til din tilstand. Og så igjen der, forhør deg med en kyndig terapeut eller lege. Oppbevar mørkt, utilgjengelig for barn og de med Alzheimer eller demens. Det er veldig viktig, for de er veldig sterke.
Les alltid beskrivelsen på flasken. Dette var noe med sikkerhetsinformasjonen. Er med på flasken. Bruk oljen innen utløpsdato. Og ikke få oljen i kontakt med øyne, slimhinner eller intime områder. Og hvis uhell, rens ut med vegetabilsk olje. Igjen, ikke vann. Er det noen siste ting du vil nevne? Nei, det var vel ganske dekkende. Det er bare at det, også, det med å være forsiktig gjelder også ved inhalering. Altså man skal ikke bruke de sterkeste oljene i oljeforstøvet, for det kan irritere slimhinnene veldig. Ja, ja. Så, og dette skal helst beskrives på vårt produkt. Ja. Og det neste spørsmålet da, det er jo, kan essensielle olje brukes sammen med medisiner? Ja, det er et stort og viktig område, og i veldig mange tilfeller så kan de brukes sammen med medisiner. Det har vist seg for eksempel at lavendel og niaouli bedrer, forsterker virkningen av visse antibiotika. Mm. Slik at man får både en litt lindrende effekt av de eteriske oljene, og man får en enda bedre effekt av antibiotikaen. Når det gjelder blodfortynnende midler, så er det veldig viktig å unngå oljer som er blodfortynnende. Hvis man går på legemedisiner som blodfortynnende virkning, bruk da ikke oljer som er blodfortynnende. Ja, og dette skal jo stå på sikkerhetserklæringene på hvert produkt. Nemlig, så dette skal sjekkes. Også på nettbutikken. Mm. Når du går inn på hvert produkt, så skal vi ha fått med det på alle disse produktene. Men når det kommer til behandling av alvorlige sykdommer, så er jeg i hvert fall med min egen kropp, så vet jeg eksakt hva jeg skal gjøre. Mm. Og jeg jobber på alle nivåer. Psykisk, fysisk og sjelelig i forhold til å jobbe gjennom de tingene som er da blokkeringer. For når vi ser på veldig mange alvorlige sykdommer, så er dette tilknyttet både livsstilen vår og hvordan vi tenker og traumer og ting som vi holder fast på. Så disse tingene går på alle nivåer. Og det er derfor jeg elsker disse oljene, for de jobber på mange nivåer. Og som sagt, det er umulig for oss å nevne alle egenskapene til hver og enkelt olje, fordi det er en personlig forhold med oljen, med planten, utifra din kropp, og hvordan den reagerer på denne oljen her. Så de absolutt beste tingene vil være å følge sin intuisjon, og jobbe på alle nivåer, og gjøre store livsstilsendringer, samtidig som du jobber sammen med en kyndig naturterapeut eller lege. Is it safe to use for pregnant women? I will say that with pregnant women, don't use essential oils. Yeah. You know, except if you have been do not use essential oil if you're pregnant and you are automedicating yourself. If you go to your doctor, or you go to your clinical aromatherapist, that is a different situation. But I think, I mean, I will say definitely never use essential oils if you are 3 months pregnant or less. Eteriske oljer, riktig brukt, riktig type, riktig fortynning kan være suveren hjelp for gravide kvinner, men da bør de gå til en aromaterapeut som har spesialisert seg på det med graviditet, og da brukes det bare visse oljer og i en viss fortynning. Every flower is a soul blossoming in nature, og dette er jo tilbake til hva vi snakket om med livskraften til plantene, og dette er hva jeg synes er så spennende med eteriske oljer, for du merker det på kroppen selv, at de er virkelig kraftige og virkningsfulle. Og det gir en fantastisk energi i kroppen på mange måter. Så litt av bruksområdene som du kan bruke eteriske oljer til, det er da, de brukes som oftest på huden, men må da blandes med baseolje eller basekrem. Og det kan brukes som dusjsåpe eller sjampo og mange andre ting. Noen bruker det til også rengjøring. Men du bruker da type baseprodukter for det, og det skal vi også snakke litt om etterpå. Du kan bruke det i en diffuser, men da er det noen regler der med maks 20 minutter helst om gangen, 1-7 dråper av en enkelt olje.
Du kan noen ganger sikkert ta mer også, men det greit å ha sikkerhetsregler så det ikke blir for mye. Og at man aldri bruker de sterkeste oljene i diffuser, for eksempel oregano og timian og sar og sånn, de veldig slimhinneirriterende. Så ja. De må i så fall fortynnes veldig, veldig, veldig med mildere oljer. Ja, ja. Og om du skal bruke det innvortes, så forhør deg gjerne med en kyndig terapeut eller lege. Og spesielt med de litt sterkere oljene. Noen litt mildere og dermed også tryggere å bruke. We know scientifically now that applying essential oils on the feet is one of the best ways to apply aromatherapy. Mm-hmm. Because on the feet we have the mold, nervous terminals from the whole body. And if you put some eucalyptus on the feet and after 5 to 6 minutes you can really smell it from the mouth. It's incredible the way it works from the feet, and especially in hospitals when we are working with sick people that they have a lot of problems with nausea and that kind of things, we work on the feet and that helps a lot without getting that enormous smell on the nose. And also you can put even the strongest oils, you can put undiluted under the feet. Yes. So you can make your own vaccineblanding av veldig sterke oljer og ta hver dag under fotsålen i influensatider. Yes, if you put oregano, the oregano 30 oil on your feet, it's an incredible way of combating a lot of things. Men fortsatt, jeg har tatt ren organoolje på mellom tærna, og det etser bort hunden. Ja, men det mellom tærne, men under fotsålen, det der du kan ta det. Ja, men da vet du det, da vet du det. You learned the hard way. Jeg lærte på den vanskelige måten, og nå får jeg bruke noen andre oljer til å lindre. Men det greit å blande ut litt rann, uansett, også med tanke på fordelene med det samspillet mellom MCT-oljen, altså kokosoljen, og da aktiveringen av de forskjellige oljene her sånn. Så jeg vil anbefale kanskje å ta litt rann fraksjonert kokosolje i den blandingen, selv om man skal ta det ut på føttene. Og da ha litt mer sikkerhet. Så spesielt med oregano. Kan jeg si en ting om det med å ha på huden? Ja da. Ja. For det at i mange tilfeller kan det være en veldig god idé å ta litt ren olje på huden. For eksempel på lymfepunkten og sånn, men da må man ha satt seg inn i hvilke oljer som kan tas rett på huden. Men det er faktisk kan være veldig nyttig i mange tilfeller. Men det krever at man har lært litt. Så da har vi et spørsmål her. Hva med å ta de i vegetabilske kapsler? Da burde man egentlig først blande det ut med en baseolje, og så ta det i de vegetabilske kapslene. Eller ta noen dråper i kapslene og så fylle opp med vegetabilske. Ja, for uansett, og hvis det i sin rene form, ublandet, og du får det inn i magensekken din, så løser den opp først den vegetabilske kapselen, og så kommer den rett i kontakt med magen. Helt så da blir skaden uansett i magen. Ja. Sånn at du må blande det ut med en baseolje. Og det skal vi ta litt mer om etterpå. Så det handler om rett olje til rett person. Ditt minne vil påvirke oljens kraft, da lukt aktiverer hjernens limbiske system og produserer stoffer som gir deg følelser. Så dette jo da hvorfor den beste oljen for deg, det vil være de oljene du liker lukten best. Og i tillegg så har hver plante forskjellige egenskaper, som vi snakket om, de molekylære strukturerne som påvirker kroppen, uansett hva du føler eller tenker også om det. Så, men det det vi snakket om, at det jobber på alle nivåer, og det viktigste det at du finner en olje som får deg til å føle deg veldig bra. Så. Jeg har lyst til å si litt grann imot der, for av og til så har jeg elever eller klienter som misliker en olje, de kan til og med ha en aversjon mot den, men så uttrykker den oljen et eller annet som de trenger å jobbe med, men som de motsetter seg. For eksempel veldig, veldig stressede personer som har blitt avhengig av å være stresset hele tiden. De har ikke lyst til å roe seg, så de kan motsette seg oljer som benzoin eller sedertre og sånn. Og folk med problemer med morsfiguren
av og til avskyr geranium. Altså det visse sånne ting, men så når de jobber med tingene, så begynner de å vende seg til og etter hvert like den oljen. Så det ikke alltid at det du øyeblikkelig liker det saliggjørende. Ja. Da lærte jeg noe nytt. Ja, ikke det bra? Veldig bra. Veldig bra. Og det gir mening, jeg skjønner det. Det gir så klart det gir mening, for jeg jobber med sånne ting også ellers. Og det er klart det også å faktisk utsette seg selv for fryktene sine, eller motstanden sin, til du kommer over disse tingene. Det veldig bra. Men må brukes med respekt og omhu. Man skal ikke kjøre på. Så dette er en veldig viktig regel. Så når det kommer til og det å forstå hvordan å bruke dette her, så kan ikke vi gå gjennom alle detaljene og alle oljene i detalj. Så vi har en bok som heter Modern Essentials, som er oversatt på norsk, den 9. utgaven. Og det er en vakkert illustrert og praktisk håndbok som inneholder all den grunnleggende kunnskapen som du trenger om eteriske oljer. Så den er veldig enkel å bruke, den har blitt kjempepopulær, og mange av de som jobber med eteriske oljer, de bruker dette som bibelen sin. Og det skjønner jeg godt, for jeg har gått gjennom boken og synes den er fantastisk selv. Så det er en bok vi tilbyr på nettbutikken, og som du får muligheten til å kjøpe etterpå. Og mange av dere har sikkert allerede kjøpt den. Så den er på 384 sider, og ble utgitt i fjor. Så mye av hva du kan gjøre, det er jo også å lage dine egne blandinger, lage produkter. En av de tingene som blir brukt oftest til å blande det med, det er fraksjonert kokosolje. Men du kan også bruke mandelolje, jojobaolje og flere andre oljer også. Men fraksjonert kokosolje er en av de mest nøytrale lukt- og smakssett, og er veldig fin til å oppløse oljene. Så den får du også muligheten til å få her sånn, som er økologisk sertifisert. Også så tilbyr vi da duftfri kremer, duftfri dusjsåpe og duftfri sjampo, som er da baseprodukter, som har da mesteparten av ingrediensene er økologisk. Og veldig god kvalitet og rene ingredienser. Så det er, vi kommer til, når du går inn på produktene på de forskjellige her, så har vi noen oppskrifter om hvordan du kan lage en dusjsåpe og en sjampo eller krem, som er veldig fin for ditt formål. Ja, og så har vi laget en del andre pakker også, som kommer litt senere. Så har vi en god del ekstra utstyr som blir tilgjengelig nå også, og det er sprayflasker, roll-on-flasker, 30 ml flasker og prøveflasker sammen med noen håndvæsker. Så dette er utstyr som blir tilgjengelig, og som du også får link til på slutten av webinaret nå. Og så har vi et par diffusere som er ultrasoniske, og de får du også tilbud om. Og de er fantastiske for å fordele oljen i hele rommet. Det er en av de mest effektive måtene å jobbe med essensielle oljer. Så kliniske studier anbefaler ikke mer enn 20 minutter for hver enkelt olje, og dette kan du kanskje forklare litt om, Benjamin? Yes, the latest research on diffusion in the atmosphere has proven that more than 20 minutes can be not good for your health, because you will be completely saturated. The maximum minutes that you can be in a room without saturation would be 20 minutes. When you inhale an essential oil, in 6 seconds, you have already the oil is into your limbic system and is giving the order to some part of your body to react to it. So you don't really need to have an oil for 30 minutes, 1 hour, 2 hours. And with the research, we have seen a lot of allergic cross reactions when people are using it for such a long time. It's better to use it 3 times a day, 20 minutes, than you use it 1 time a day for 1.5 hours. This is very good. Yeah. So, og trygge doser i diffuseren er cirka 1-7 dråper av hver olje, hver type olje. Så du kan ha flere forskjellige oljer samlet i en, men cirka 1-7 er trygge. Og det varierer også uansett utifra hvilke oljer du bruker. Så noen kan du bruke mer av. When we're thinking about 7 drops, I will say that will be for an adult, a healthy adult. Mm. And when I think of 1 drop, I'm thinking of a child, of a small child. Yeah. And for children,
if I'm talking about the 20 minutes for children in a children's room, a baby's room, will be 5 minutes, no more than 5 minutes. That will be more than enough. Okay, yeah. Og en diffuser med riktig olje, den hjelper å rense luften og skape velvære I kroppen sin. Og det veldig effektivt med da måten det distribuerer både I rommet og I kroppen, fordi du får det inn gjennom luftveiene dine. Så en veldig fin måte å bruke og få effekt fra de essensielle oljene. Yes, all the oils are antiseptic, so they will clean the atmosphere in just question of minutes. Hvis man ikke skal blande oljene I vann, hvordan blandes de I en diffuser? For der pleier man jo å ta vann. When you diffuse the oil, you are breaking the molecules. Mm-hmm. Mm-hmm. So then you're using or heat or you're using electricity. Mm-hmm. And then you break the molecule and that goes into the air because it's like a diffusion, it's an evaporation. Mm-hmm. Yes, da kommer vi egentlig til presentasjonen av Essentia Nobilis, som vår prefererte partner fra Nederland. Og dette et firma som sertifisert økologiske oljer, og alle oljene blir testet med gasskromatografi, og de veldig nøye på hva som står på etikettene, og de har noen sertifiseringer som heter HEBH. Og Jonathan, har du lyst til å snakke litt om ditt firma og disse sertifiseringene, hvordan vi ser på det? Okay, well, we are a small company, and we are working directly with distillers, and all our oils are certified, and this HEEBBD, that means that it's an essential oil that has been botanically defined, and that's something that we use in France. It's a huile essentielle botaniquement définie, huile essentielle chemotype certificée, and that means that if we talk about, for instance, eucalyptus globulus, then we don't just say eucalyptus as people think, like it's one eucalyptus. There are many different kinds of eucalyptus, and the use will be with the chemotype. There are different chemotypes for any of the oils, and that will tell you clinically where you can use it and the way you use it for different situations in life or with different illnesses. So in our company, all our oils are certified, and also we send them all for the laboratory for the gas chromatography. And as I said before, then an oil can be a perfect oil, but with a low percentage of a chemical. And then I refuse that oil because I'm looking into the clinical way of working with oils. Mm, veldig bra. Og dette det jeg liker veldig godt med. It's important, I think, that people will realize and have a good look at the date of the oils, the expiration date, because when you open a bottle, then the oxidation started. So if you don't have an expiration date, you don't know how old that oil is and how oxidized it is. Mm. And that is the problem. Especially when you put it on the skin. Veldig bra. Ok, og dette det jeg liker veldig godt med å jobbe med Essentia Nobilis. Jeg synes de gjør en god jobb. Jeg synes de har hjertet på rette plass. Mm. Og jeg liker at de såpass nøye. De har de sertifiseringene vi leter etter. Og når de lukter på oljene, så kjenner jeg det selv at dette god kvalitet. Og det noe av den beste kvaliteten jeg har funnet til nå. Og veldig glad for å kunne ha et samarbeid med dette selskapet og kunne tilby disse produktene. Så nå kommer vi egentlig til den delen som sikkert alle har kommet for, og det å gå igjennom kvalitetene på de forskjellige oljene. Så dette det neste vi har tenkt å gjøre nå. Og da starter vi egentlig med frankincense. Og har dere lyst, hvis du, Gry, har lyst til å snakke litt om frankincense og egenskapene den har, så hadde det vært kjempefint. Ja, frankincense, den har jo virkelig historiens sus over seg. Den jo kjent så langt tilbake som man
har någon form för dokumentation och brukt länge för det. Det var ju en av de viktigste oljene i det gamle Egypt, og det var den de ga til Jesusbarnet, de hellige tre konger, fordi han var en gud. Så dette er meditasjonsoljen, den spirituelle oljen, fremfor noen. Men som dikteren Ovid sier, om den gleder gudene, så er den ikke mindre til glede for oss mennesker. Den er altså bra for gudene og for det spirituelle, men den er også fantastisk for kroppen. Her har vi virkelig et eksempel på en helhetsvirkende olje. Fra det høyeste, mest subtile, spirituelle, og til vev og åndedrett og fordøyelse og hud og alt. Den er utrolig effektiv for å roe ned sinnet. Den gir hjelp til å bli kvitt gamle traumer, både nye traumer, men også de riktig gamle traumene som har tatt plass i underbevisstheten og plager oss uten at vi klar over det. Den kan virkelig hjelpe oss å kutte bånd med vonde minner fra fortiden. Den hjelper oss å fordype pusten, puste dypere og roligere, så den kan blant annet brukes under en fødsel i stedet for lystgass. Den er fantastisk for alle med lungeproblemer, astma, bronkitt, hoste, alt som har med lungene å gjøre, og selvfølgelig til meditasjon. Og som om ikke det var nok, så er det en av de beste oljene for huden, for ansiktshuden og kroppshuden, og den er meget smertelindrende ved reumatisk verk og forskjellige typer smerter. Den er kort sagt et meget allsidig nytelsesmiddel og en meget kraftfull, men mild medisin. Den er så mild at man kan bruke den på små barn. Den har til og med vært brukt på kuvøse barn og hjulpet dem å få orden på lungene mye tidligere enn legen hadde ventet. Mm. Og hvordan vil du si det er best å bruke denne oljen sånn at du får best effekt? Den kan brukes på alle måter. Ja. Den kan has rett på lymfepunktene for kroppen for å styrke immunforsvaret. Den kan has noen dråper rett på brystet. Den kan has i håndflaten og at man inhalerer den hver morgen eller hver kveld, for den kan være oppkvikkende om morgenen og beroligende om kvelden. Den er fantastisk i ansiktsblandinger, i kroppsblandinger. Den kan brukes rett på vonde muskler, og den kan også med litt veiledning brukes innvortes. Men den er også, den egner seg til aller veldig fin i forstøverapparater. Absolutt, absolutt. Men igjen viktig å blande ut med en baseolje. Ja, den kan has rett på huden, forsiktig, den er veldig, veldig mild. Okay. Men hvis man skal ha den på større områder, så blander man den selvfølgelig ut i en baseolje, og da får man en veldig, veldig god kroppsolje som vil forskjønne og styrke kroppen. Veldig bra. Ok. Ja, da, jeg tror du dekte alt, ja. Og mer enn alt. Det er en virkelig en vidundre olje som ikke uten grunn er blitt en stor favoritt, også for det norske folk, akkurat som de egyptiske faraoer og Ovid. Og jeg får veldig mange gode tilbakemeldinger på frankincense-oljen. Og jeg er veldig glad for at vi har funnet så god kvalitet. Så det er en glede å kunne tilby dette nå. Men da går vi videre til neste olje. Og litt sånn i samme bane av noe som er litt meditativt og kan brukes til massasje og litt mer erotisk og sensuell luft, så er jo lang det neste oljen som vi tar med her. Og hvis du har lyst til å snakke litt om den? Så. Ja, lang er jo et godt eksempel på det at en olje har emosjonelle virkninger. Den demper angst, for eksempel. Den er antidepressiv og demper angst. Men hva er det som skjer når man har angst? Eller er sint? Den er bra mot sinne også. Jo, med angst så går gjerne blodtrykket opp. Man får urolig hjerte og man hyperventilerer. Og ylang-ylang virker nettopp balanserende på hjerterytmen. Den virker blodtrykksenkende. Den er den nummer én når det gjelder forhøyet blodtrykk.
Dr. Pinuel har mye klinisk erfaring med det, så den blodtrykkssenkende, og den motvirker hyperventilering. Så den virker altså på de fysiske utslagene ved angst, samtidig som den går til de områder i sjelen som hjelper å fjerne oss fra angsten. Og sensuell er den absolutt, og den er utmerket i antistressblandinger. Og den er også veldig god i blandinger for fysiske kramper. Så det er også en utmerket allsidig olje. En av de viktigste parfymeoljer faktisk, på grunn av at den er sensuell og besnærende og deilig. Mm. Veldig bra. I will say also that Ylang Ylang is a very, very strong scent, so you have to use very little. Yeah, definitely. If you just use just a very, very little quantity, you will get a more profound, more sensual, and more erotic way of using it. Mm. How more oil you get, how more oil you use, is how more into the body part, and not into the more spiritual or romantic. So just use very, very little. One drop will be more than enough. Mm. And often it's nice to blend it with citrus oil. Yes. To make it a bit fresher. Yeah. Definitely. That's a very nice combination. Definitely. And definitely. Even more antidepressant. Yes, than, yes. Yeah. And if you like to be in our kind of being a child, a romantic child, and then I will say you use it with mandarin or grapefruit. Mandarin or grapefruit will make it very light, very spicy, very, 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 very citrusy and very sensual at the same time. Mm. It's also very good for the skin. For it will balance the skin. Yeah, den vil balansere hudens sebumnivå. Og den like bra for ung aknehud som for moden hud som trenger mer næring. Så den en utmerket også hudolje. Veldig fint. Veldig fint. Ja, det og dette er litt sånn også noe vi har laget forskjellige pakker som kommer på landingssiden på slutten her, så vil vi presentere litt om det. Og da har vi laget allerede pakker ut fra ekspertisen til disse fantastiske menneskene som vi sitter med, som gjør jobben litt lettere for deg, sånn at du ikke trenger å søke deg opp og lete etter alle mulige formål. Men hver og enkelt alle har også mer beskrivelse på seg, sånn sett. Og det som er så fint med hvorfor disse har så god virkning, det fordi når du får plantene i konsentrert form på denne måten, så har det så mange forskjellige deler av kroppen det responderer med. Og så vi snakket om dette med det forholdet vi har med naturen, så vil det alltid finne en synergieffekt som påvirker så mange forskjellige deler. Og jeg veldig imponert over hvor virkningsfulle essensielle oljer, eteriske oljer er, og hvor mye gode tilbakemeldinger får fra de som bruker dette jevnlig. Så hvis vi går videre til de neste oljene, som er noen av de mest kjente, så er det lavendel. Og da har vi tatt inn to forskjellige lavendeltyper. Og da lurer jeg på om kanskje du har først du vil snakke litt om lavendel, og så Jonathan snakke litt om forskjellene mellom disse to typene lavendel. Ja, det var en gang en elev av meg som til eksamen svarte på spørsmål om hva gjør lavendel, og da skrev hun lavendel virker på alt. Det var litt spesifisert, men det er faktisk sant. Her har vi en olje som man kan bruke til det aller, aller meste. Kanskje ikke til å vekke deg opp for å gjøre deg veldig, veldig sånn klar og energisk. Den er både litt oppkvikkende, men den er noe mer beroligende. I hele sin natur er den balanserende. Forskjellen på den vanlige lavendel, som du altså kan bruke på sår og kviser, ikke minst på brannsår, på muskelsmerter, på underlivsproblemer, og veldig, veldig fin ved barns infeksjoner. Den er trygg, så trygg at du kan bruke den fra spedbarnsalderen av. Den er altså nyttig som et mildt antiinfeksjonshjelpemiddel. Men,
Alpelavendelen, den ville alpelavendelen, den har mye høyere innhold av visse komponenter som meget avspennende, meget beroligende. Så her, den stort sett dyrere enn vanlig lavendel, og man bruker ikke alpelavendel på brannsår og kviser, eller på infeksjoner. Derimot så bruker man den veldig mye for å hjelpe folk til å virkelig finne roen med alvorlige søvnproblemer, stresstilstander. Folk som kommet inn i et eller annet misbruksspor, enten kronisk negativ tanke eller kronisk bruk av en eller annen substans, enten det sigaretter eller sjokolade eller hva som helst. Så den veldig, veldig dypt avspennende. Sjokolade, ja. Nei, men da burde jeg kanskje bruke den. Det greit med litt avhengig. Ja, da, jo da. Nei, jeg lager min egen sjokolade heldigvis med økologiske ingredienser og rå ingredienser, så det noe bedre. Ja. Men fortsatt. Akkurat. Det jo. Veldig bra. Jonathan, do you want to add something? Yes, well, I will say that the difference between both of them has to do really with the scent and the place where they come from, because the angustifolia is a Bulgarian lavender. Is really down compared to the wild alpine that is grows about 1800 meter high in the Alps. So if you just go into geographical way of distilling the oils, then you will see that the and you will really smell that the angustifolia is a very deep is deep, is the real lavender that we all know, compared with the alpine that is very, very airy, very, very like the pure air is that gives you a feeling of liberty, of freedom. And I will say it, the angustifolia from Bulgaria is an oil that you will work mostly with physical, with muscle pain, with physical issues. And if I go to the wild alpine, I will use it more for psychological, mental, and spiritual issues due to this kind of freedom compared to the Bulgarian that is more I will not say dark, but more like it's more the scent is more concentrated in a way. The other one is more free, also because it has to do with the place where the lavender is located. And also, the important thing about the wild alpine is that it's a lavender that is being distilled on place, it's in situ. So really, they take the machines up, they cut it, and they just distill it there, and then they take it down. So it's a very, very special lavender. You really have to try it. And I think it's a good comparison. It grows in the mountains, and when you're up in the mountains, you get perspective. Yes, exactly. You really open up. Exactly, that's what I mean with the freedom. Yeah, exactly. Yeah. Ja, og dette var noe av hva jeg også, når jeg lukta på disse oljene her. Så før jeg lukta på begge disse to oljene fra ditt merke, fra Essentia Nobilis, så hadde jeg bare luktet på en type lavendel. Og når jeg merket det først, så fikk det meg til å lukte på angustifolia. Both are angustifolia, yes. Yeah. Angustifolia is the Latin name. Yeah. Both of them are angustifolia, if we go into the botanical. But this one is more called wild alpine, because this one grows wild up in the mountain. Ja. Kemotav, I hvert fall først så fikk jeg lukte på den vanlige, og jeg synes den var fantastisk og mye bedre enn noen lavendellukter jeg hadde lukta tidligere. Og så fikk du meg til å lukte på Wild Alpine, og jeg merket det var så stor forskjell på luktene av de to lavendlene også. Så dette var veldig spennende, og jeg må si jeg imponert over hvor sterk effekt det har på så kort tid med en gang jeg lukter det. Og så deilig for kroppen, og du føler deg kjempebra. Så veldig imponert over kvaliteten på dette. Og den forskjellen. Veldig gode resultater med den alpelavendelen, med folk med alvorlig stress- og depresjonsproblemer og sånt. Den faktisk veldig kraftfull. Veldig lett, men kraftfull, ja. People think of lavender only
most of the time as being a calming oil, mm-hmm. but lavender is really adaptogenic. Yeah, exactly. So it really goes where the persons need it. Mm-hmm. Lavender also has to be used with caution and has to be used not much, because many people said, okay, I used 5 drops of lavender and then I sleep fantastically. But if I use 7 drops, I don't sleep anymore. Exactly. Mm-hmm. So that's something very important with the lavenders. Mm-hmm. You have to find your doses, you could say. That's why we start always 2 drops, 3 drops, and see what happened. Because many people, how more lavender you have, how more excited you get. And that's something you don't want, especially at night if you want to sleep. That's something goes also with the diffuser. If you have a lavender for 1 hour running, then and you want to sleep, probably you will not sleep because you will just go through that boundary. Mm. Mm. So that's why it's important. And it's adaptogenic. Yeah, really, yeah. Lavender comes from lavare. Mm. And lavare is the Latin word for clean. So it's really clean everything. It's one of, I would say, it's the mother of aromatherapy, and an oil that everybody must have, really. Ja, det var viktig. Du tok fram det med balanse, for det gjelder alle ting. Vi ser det også med både med å få I seg vitaminer og mineraler. Du kan få I deg for mye av det også. Mm. Og det derfor man alltid må ha balanse. Det det å finne den rette mengden, sånn sett. Så det var veldig bra du tok med. Så da føler jeg at vi har dekt nok om lavendel. Helt klart det at Wild Alpen en litt dyrere versjon. Den mer eksklusiv, og den virker litt mer dypt virkende på stress og avhengighet og søvnproblemer. Så utifra formålet, hva du skal bruke det til. Så hvis vi går videre da, så peppermynte en av de neste oljene. Og det en veldig populær olje også, fordi det jobber veldig bra med å få gi god ånde og hjelp med fordøyelse og en del andre sånne ting. Så Gry, har du lyst til å snakke litt om den? Ja, det jo helt klart en veldig oppkvikkende olje som virker veldig klarende på hjernen. Hvis man tung I hodet og litt sånn ja, tett I nesen og tung I hodet, så det å inhalere litt peppermint eller til og med pusse tennene med en dråpe peppermynte på tannpassaen en veldig god idé. Den 300 ganger mer konsentrert enn den planten kommer fra, hvilket betyr at den ekstremt sterk. Så for mye peppermynte tar luven fra alle blandinger. Hvis man skal lave kroppsolje til massasje, eller til egenpleie, så man må bare ha bittelite grann peppermynte I. Og for mye peppermynte rett på huden gir en sånn iskald følelse. Det veldig bra hvis man har slått kneet og har en peppermynte som man kan ta noen dråper. Ah, man sier at man skal aldri gå på fottur I fjellet uten peppermynte, for det som å ha med seg en ispose hvis man faller og slår seg. Utrolig smertelindrende for mange, mange typer smerter. Men kan altså, hvis det over for store områder, så blir man veldig nedkjølt I kroppen. Og den sterkt kontraindikert for barn under 3 år. Det kan gi altså kramper I strupehodet og kan være direkte farlig. Så den unngås av små barn, og vi andre kan bruke den dag ut og dag inn, men den egner seg mest kanskje til å inhalere litt for å klarne hjernen, for å stimulere de mentale prosesser for fordøyelsesbesvær og for ulike smerter. De egner seg mer til det enn akkurat I massasje og I blandinger. Men veldig, veldig nyttig I husapoteket. Du kvalm, har du vondt I magen, ja, så peppermynte førstevalg. Den går på alle typer fordøyelsesbesvær. Ikke bruk den sent på kvelden. Den veldig flott om morgenen, for hvis man har tette bihuler, ta bittelite grann peppermynte, sier min guru og venn, Dr. Penuel. I en dråpe peppermynte I litt honning, ha det I munnen, så åpner det opp bihulene og klarner hjernen samtidig. Og det ikke uten grunn at det tygges masse peppermyntetyggegummi og peppermyntepastiller på lesesalen på universitetet, for det virkelig en mental stimulant. Den heter jo menta
pipirite, det har med det mentale å gjøre. Mm. Men ikke på kvelden, for da kan du bli litt overmental hele natten. Ja, jeg liker å bruke den rett i munnen, men jeg synes det litt for sterkt, så jeg prøver å blande det med litt fraksjonert kokosolje. Absolutt. Før jeg tar den i munnen. Men da gir det veldig god ånde og frisker opp, og så renser munnen, for den vel også absolutt, veldig antibakteriell, veldig, veldig bra, veldig bra. Så dette er en av mine favorittånder, sammen med så klart lavendel, men den bruker jeg ofte. Så før vi går videre, så vil jeg bare sjekke noen spørsmål. Og hvordan da bruker man peppermynten for fordøyelsen? Ja, altså det ikke noe i veien for å ta en dråpe peppermynte eller to i litt vegetabilsk olje. Det alltid fint å bruke olivenolje når det noe med fordøyelsen, for den peppermynte virker på leveren, olivenolje virker på leveren og virker på tarmen. Så har du vondt i magen, så kan du ta et par dråper peppermynte i olivenolje. Du kan også ta det i honning. Den såpass mild, selv om den lukter veldig sterkt, den ikke av de mest slimhinneirriterende i det hele tatt. Og man kan også ta litt peppermynte på magen, en dråpe eller to peppermynte faktisk rett på magen. Det går bra. Ja, den har hjulpet mange smørede, gjerne da følge tarmens retning og ta sirkler med den peppermynten på magen, så roer det seg ofte. Og det er utrolig fin mot kvalme, for eksempel. Veldig bra. Litt relatert til peppermynte så jo eukalyptus. Og hvis du har lyst til å snakke litt om sånn forskjellen i forhold til den og peppermynte, så det litt fint å kanskje få fram det. Ja, eukalyptus, det jo, for det første så det mange, mange, mange forskjellige eukalyptus-typer. Jeg har 8, og Jonathan har sikkert flere og har valgt ut eukalyptus globulus, for det den mest kjente. Den jo selve lungeoljen. Den slimløsende og med å fortynne tett, tykt slim i lungene og hjelpe lungene å få det ut ved at den setter i gang hoste. Det vil da si at man skal være litt forsiktig med å inhalere den for intens, for at det kan rett og slett gi hosteanfall. Akkurat den typen skal unngås av små barn. Men den hjelper altså, og den aktiviserer disse hårene, flimmerhårene i lungene til å få opp ting som skal opp og ut, og da renser den og desinfiserer lungene, samtidig som den stimulerer kjertlene i lungene til å produsere nytt slim, sånn at lungene ikke blir uttørket. Så den utrolig nyttig ved alle former for forkjølelse, og ikke minst influensa, den veldig antivirus, men den også super ved muskelverk og reumatisme. Og jeg vil si at den tryggere å bruke på kvelden enn peppermynte. Den ikke stimulerende på samme måte, den beroligende. Selv vokste jeg opp med en mor som hadde eukalyptus globulus i soverommet hver kveld, for hun led av sinusitt, bihulebetennelse. Og det var det eneste som hjalp, og det var det legen henne som hadde sagt, dropp de andre medisinene, bruk eukalyptus, og det for henne så var det virkelig redningen. Så det duftet deilig eukalyptus i soverommet, og vi sov alle godt. Så den en olje man kan bruke egentlig døgnet rundt, og den rimelig og veldig anvendelig, og altså har man influensa med muskelverk og hele pakka, så den helt uunnværlig. Og hvilke eukalyptus-typer kan tas innvortes? Man sier jo at eukalyptus egentlig ikke skal tas innvortes, men det oppskrifter med eukalyptus, men de egner seg så veldig til inhalering og dermal påføring. Det ikke det at det farlig i og for seg, hvis man gjør det riktig, men de virker sterkere terapeutisk hvis man bruker inhaleringsmetoden og gjerne smør på brystet. Ja, så en diffuser er kanskje best å bruke. Veldig bra med diffuser og direkte inhalering. Og det sier seg selv med tanke på at det lungene som du jobber med, sånn at du får tatt det inn bedre gjennom lungene. Nemlig. Og hvis du tar det innvortes, så virker det på en litt annen måte gjennom fordøyelsessystemet vårt. Og det andre oljer som egner seg mer til å ta innvortes, som mer
godsaker for fordøyelsen. Men eukalyptus, den inhaler, og den hjelper oss også å bli mer optimistiske. Når man puster bedre, så tar man inn mer av livet, og mer handlekraftig og eventyrlysten. Så den veldig bra for å åpne opp litt sånn fighting spirit og eventyrlyst. Veldig viktig. Ja. Veldig viktig. Og i samfunnet vårt i dag så trenger vi mer god pust og puste inn dypere, for veldig mange av oss går og holder på spenninger og stresser og litt av hvert. Så dette vil jeg si en veldig viktig olje. Ja. I think it's important with eucalyptus is that you cannot use it with the small children. Jo, det nevnte hun, ja. Ikke den. Så det viktig. Ja. Ikke bruk, begge de to her skal ikke brukes for, med små barn. Men da må jeg få nevne at det jo en som heter eucalyptus radiata, som nettopp veldig bra for små barn, for den brukes for øreverk sammen med lammen, ikke globulus. Det helt riktig. Og da kom det et nytt spørsmål her. Kan eucalyptus brukes mot kols? Og det jo kanskje litt vanskelig å svare eksakt på, for vi ikke leger. Men jeg tror at forsiktig bruk av eteriske oljer i kombinasjon med andre ting man gjør for kols, de gir jo kolspasienter pusteøvelser. Og jeg har flere med kols som kommer her og får forskjellige oljer og stor glede av det. Mm. Og det ene utelukker ikke det andre. Men det må selvfølgelig, man må prøve seg frem, det kommer an på hvem det som har kols, hvor langt fremskreden det, hvor lenge har man hatt det, hva går man på av andre medisiner. Så, i samråd med en klinisk aromaterapeut og legen, så kan man sikkert få god hjelp av. Ja, og det, dette gjelder jo med alle egentlig former for behandling. Det jo det at ingen like, og alle har forskjellige behov og forskjellige responser på plantene og forskjellige alvorlighetsgrad av sykdommen. Sånn at det vil alltid være lurt å prøve ut forsiktig med sin kropp og føle. Og så finner man da ut hva som funker for seg. Så med tanke på at dette jobber med lungene, så vil jeg prøve det forsiktig og gå og så da få høre med en kyndig terapeut. Og når du snakket om antibiotika, så kommer vi egentlig til organoolje, som er blitt da kalt den naturens antibiotikum. Og dette er en olje som veldig sterk, så den versjonen vi har allerede blandet ut med 70% olivenolje, så 30% organo. Og det veldig likt et produkt vi har hatt ganske lenge på nettbutikken, og har vært kjempepopulært, og vi får veldig gode tilbakemeldinger på. Men igjen, dette uansett om den blandet ut, så den fortsatt veldig sterk. Så dette en olje som man skal være forsiktig med, og en av spørsmålene som kom, det var, det ganske populært å ta organokur og ta i kapsler, hva konsekvensen når man ikke blander ut i base. Og nå så klart den versjonen vi har, den allerede litt blandet ut, men jeg ville blandet ut enda mer hvis du skal ta det inn, Mortus. Ja, og konsekvensen av å ta oregano i kapsler ufortynnet, det kan være veldig negative konsekvenser. Det kan la etse morsomme små sprekker og hull i magesekken og i tarmen. De kan irritere leveren. Så oregano skal ganske enkelt ikke tas ufortynnet i kapselen, den skal heller ikke tas ufortynnet på huden, den skal ikke inhaleres hvis den ikke fortynnet med mye, mye mildere oljer. Og som Anders sier, selv denne her som såpass fortynnet, og det utmerket at de selger den i fortynnet tilstand, så ingen gjør noe dumt, for det jo tross alt en bra fortynning, men det kan gjerne fortynnes enda mer. Og når det gjelder å ta en oreganokur skal man bare ta hvis man har en heftig infeksjon. Oregano ikke noe sånn dag ut og dag inn olje for generell styrking av helsen eller generell velvære. Det et antiinfeksjonshjelpemiddel, og da et antiinfeksjonshjelpemiddel av rang, akkurat så timian, timol og sar, satureia, montana og kanelbark og kanelblad og kassiakanel og nellik. Alle disse her er super mot infeksjoner, super, super effektive. Det er elitegruppen, men de skal bare brukes når det en grunn til det.
Men det er veldig viktig med oregano og timian og sar og kanel og nellik og det, at man skal aldri bruke dem mer enn 3 uker uten en pause. Ganske enkelt fordi at de gir leveren litt ekstra arbeid for å bli metabolisert, og det kan gi leverirritasjoner, det kan overbelaste leveren, så det er veldig viktig at man, hvis man har en infeksjon, ja, så ta en oreganokur i 3 uker, men så ta 1 ukes pause. Det er en vanlig regel egentlig innen all urtemedisin. Veldig bra. Ja. Veldig viktig. Og da kommer også et av spørsmålene, hvor mange dråper eterisk olje og kokosolje, eller baseolje, er det man pleier å blande ut? Og det varierer jo fra produkt til produkt, så klart. Men er det noen spesielle regler der sånn, som dere forholder dere til i forhold til hvor mye eterisk olje i kokosolje? Er det til innvortes bruk eller generelt? La oss først ta på huden. Ja. Hva er regelen der? Altså en generell regel som jeg lærte av Micheline Arcier, som jeg holdt meg til siden. Så alt hun sa stemte. Hun hadde selv blitt opplært av doktor Valnet, selveste doktor Valnet og Margaret Mori. Og hun sa, per 100 milliliter baseolje skal det være maks 60 dråper eterisk olje. Enten det er 1 eller 4 oljer, skal det aldri være mer enn 60 dråper i 100 milliliter baseolje. Det er til en voksen, og det er til hele kroppen. Mm. Og da er det trygt. Men så må man jo tenke over, skal man ha litt oregano i en sånn blanding, så har man ikke 15 dråper, en fjerdedel oregano, altså 15 dråper av hver. Man vil ha kanskje maks 3, maks 4 dråper oregano i en sånn kroppsoljeblanding. Så det er veldig avhengig av hvilken olje. Ja, og nå har den allerede blandet ut litt, men det er for god grunn. Så vi lar den på en måte være sånn. Litt relatert til oregano, så har du en mildere versjon som gir noen av de samme egenskapene. Og dette er nesten på likhet med tea tree-oljen. Men tea tree-oljen får vi ikke inn i Norge. Så Ravinsara er en av de nærmeste naboene som vi kommer tea tree-oljen, som er mildere versjon enn oregano med samme egenskaper. Kan du snakke litt om Ravinsara? Ja, Ravinsara, det betyr det gode blad på madagaskarspråket, malgesisk, det gode blad. Og den er like mild og uskyldig når man bruker den, som oregano er full av faremomenter. Den er så mild mot huden at doktor Penuel har brukt det på sine barn 10 milliliter rett på huden da datteren hadde en heftig sånn maveinfeksjon. Yes, but that is something we do only in the hospital. Yeah. Yes. Not at home. No. Of course. Men I agree, but you can, it's very very, this is a sign that it is a very mild oil. Oh, yes, yes, yeah. It can be used with small children. It's not a problem at all, yes. A couple of drops like on a child with a cold, you can have 3-4 drops on the chest and on the back. Column. Yes. Yeah. So it's extremely mild and extremely effective. Yes. Yeah. Særlig, altså veldig mild og veldig effektiv. Særlig er den kraftig effektiv mot virus. Så mange typer virus, helvetesildviruset, herpes zoster, og også de andre herpesvirusene. Den er antibakteriell, den er styrkende for immunforsvaret. Den er også faktisk, selv om den er stimulerende og styrker helsen generelt, så er den beroligende og kan gi god søvn. Så den er atskillig mer subtil forfinet enn oregano, og faktisk i mange tilfeller sterk nok til å ta en kraftig infeksjon, og trygg å bruke altså på barn. Veldig bra. Så med tanke på da den sammenligningen mellom oregano og Ravinsara, det vil jo variere utifra hva de skal bruke det til, og hva den passer best til. Men Ravinsara er da en av de tryggere
alternativene for da antibakterielle og antivirus. Og det er veldig trygg og veldig effektiv, men med en veldig heftig infeksjon hos voksne, så må man ty til Oregano. Exakt, så Oregano er det mer dypt virkende, virkelig... Skikkelig krutt, ja. Den er, ja, det er kruttet. Så ja, men det er fint å ha den sammenliggende der sånn. Mm. Men da tror jeg vi skal gå videre, og en av de neste populære oljene er jo CD3. Og den er jo veldig fin. Veldig god lukt og har mange fine egenskaper. Hvis du vil snakke litt om den? Ja, den har en vidunderlig duft, synes jeg. Den er veldig maskulin, og den likes veldig godt av menn, og den likes godt av kvinner, for det er noe maskulin som kanskje kvinner trenger. Men den er, det var det egyptiske presteskaps spesielle olje, for den gir åndelighet, men også jording og praktisk sans, og det er noe vi trenger. Vi skal være spirituelle og åpne for det, for andre virkeligheter og andre nivåer, men vi har også masse praktiske ting vi trenger å få gjort. Så den gir fokus, utholdenhet. Den ville vært perfekt for nyankomne flyktninger fra kriserammede, krigsrammede områder. De kommer til Norge, de har fått hele sin tilværelse snudd på hodet. De skal forholde seg til 1000 nye ting. Altså CD3-oljen, når man skal ikke bli bippet av pinnen av omstendighetene, men finne roen og få en stor utholdenhet. Også veldig bra for alle som er for speedy og liker å være in the fast lane all the time. For å gi litt ro. Det var det psykiske, men så er den, altså den er veldig god i meditasjon da, det følger av det jeg har sagt. Den er bra for lungene, den er bra for urinveiene, den er utmerket for mange tilstander av tørr hud, tørre sprukne hender og føtter, seboré, flass. Og i tillegg så er den spesialist på å bedre vene- og lymfesirkulasjonen, og en av de aller beste ved sånne problemer som cellulitt, eller vonde stramme legger. Så det er en rimelig og veldig allsidig olje med altså røtter tilbake til det gamle Egypt, hvor det duftet sedertre av templene, og de brukte sedertre til å lage sarkofager, og de brukte sedertre for å holde insekter unna papyrusrullene. Uten sedertre hadde vi ikke hatt alle de papyrusrullene med oppskrifter fra det gamle Egypt. Og i den dag i dag kan vi bruke CD3 også mot møll. Det er kult. Hva med mygg? Da er det andre som er mer effektive. Ja, det er best mot mygg. Ja, det som er best. Peppermynte er bra mot flott i hvert fall. Peppermynte er bra mot faktisk også mus. Ja, okay. Og flott, og peppermynte er bra mot mygg, men den aller beste er jo Eucalyptus citriodora, citron-eucalyptus, eller citronelle, eller citrongress. Ja, mygg hater citrusdufter like mye som vi elsker, og de hater eucalyptus. Når du får eucalyptus med citronduft, så er det perfekt. Ok, kult. Mm. We use a lot of cedar wood together with rose, with couples who cannot have children. Okay. When they have difficulty to conceive children. Really? Yes. That's interesting. Yeah. Yes, yes. Mm. We have a rose cream and we add some drops of cedar wood and that is applied, both they applied together in a massage and it really helped them to connect the feminine and the masculine and make them much easier to conceive. That's very interesting. Yes. Very useful. That's and also for the hair, of course. Yeah. In a shampoo is one of the best, one of the best oils to put on a hair care. Seboré floss and growth of the very, very good dry hair and so on. Veldig bra. Yeah. Ja. Ja, og det er noen flere sånne oppskrifter for shampoo og body wash, hvis du går inn på de baseproduktene. Basekremen og basesjampoen, så står det inne på produktbeskrivelsen som dere får tilgang til å se det. Rosmarin er jo også en veldig populær olje, så det er en veldig altså forfriskende morgenolje. Det er veldig fin å ta i diffuseren på morgenen. Hvis dere har lyst til å snakke litt om den, så...
Vet dere sikkert mye mer om meg? Det en av mine klare favoritter. Klar det rette ordet. Rosmarin, Ros Marinus, dugg fra havet betyr det. Og den virkelig duggfrisk. Det selve morgenoljen. Rudolf Steiner sier at rosmarin inkarnerer det kosmiske prinsipp ild. Den stimulerer alle kroppsprosesser, åndedrett, hjerteslagene, muskelaktiviteten, fordøyelsen, hudfunksjonen, og ikke minst stimulerer den hjernen. Og den dokumentert av professor Buchbauer ved Wien Universitet for sin evne til å bedre blodgjennomstrømmingen, ikke bare på kroppen generelt, men til hjernen. Så den ser ut til å være et utmerket middel for å styrke alt som har med hjernen å gjøre, de mentale fakulteter, skjerpe hukommelsen, det har den jo vært kjent for siden tidenes morgen. Shakespeare sier lar Ophelia si i Hamlet, now there's rosemary, that's for remembrance. Yes. Rosmarin for å huske bedre, både huske bedre, men også huske sine forpliktelser, huske sine venner. Så det går på lojalitet, og den går på skarp hjerne. Så denne her, og det som en god idé, det å inhalere litt rosmarin hver morgen. Ta gjerne en dråpe på toppen av hodet, ta litt bak ørene, den bra for hørselen også. Ta litt i håndflaten, og så inhaler dypt og godt, og så vet du at da skjer det morsomme ting i hjernen, som holder hjernen din i trim, sånn at du aldri behøver å bli dement eller utvikle Alzheimer. Den anbefales av flere kjemikere som har forsket på det, som en mulig anti-Alzheimer-medisin. Og så den flott for å aktivisere musklene før trening, før idrettskonkurranser, en atletolje, men også veldig fin ved muskelstramninger og smerter. Den slimløsende. Den kort sagt en av flere virkelig universal oljer. Men et godt råd. Ikke vask håret med rosmarin om kvelden, for det gir glans til håret og stimulerer hårveksten. Den stimulerer virkelig hjerneaktiviteten, så du kan risikere å bli liggende dødstrett, men ha 1000 tanker surrende rundt i hodet. Så dette en morgenolje. Veldig bra. Eller ta heller lavendel på kvelden. Avgjort. Også bra for håret, ja. Ja. Et spørsmål om rosmarin. Det bra å bruke rosmarin dersom man har høyt blodtrykk? Ja, det har vært mye snakk om at rosmarin ikke skal brukes ved høyt blodtrykk, men nå det mange eksperter som motsier det. Rosmarin ikke gunstig å bruke på epileptikere, det det jeg vet. Men det ser ikke ut til å være noe i veien for å bruke rosmarin selv om man har høyt blodtrykk. For sikkerhets skyld kan man jo kombinere den med lavendel som neutraliserer det, men eller man kan bruke den rosmarin-verbena-typen som ikke har noen innflytelse på blodtrykk. Men igjen, det uenighet om det med det hele motet at man kan bruke rosmarin selv om man har høyt blodtrykk. Ok. Det vi ser litt på nå, har vi sett på de vi føler var de absolutt viktigste oljene først. Men vi har enda flere oljer. Vi tar jo inn 24 forskjellige oljer, 3 siruper og 2 kremer som allerede er oljer i, forskjellige blandinger. Så vi får ikke gått i dybden på alle. Det får vi dessverre ikke gjort. Men du kan lese om det på nettsiden, og vi kan gå veldig fort gjennom det her, og det da geranium rosium, som en generell balanserende for kropp og sjel. Den utmerket for kvinners hormonelle og underlivsproblemer. En av de beste for alle hudtyper og problemer, krampeløsende, betennelsesdempende, antibakteriell. Det mye av de samme egenskapene som de andre oljene også, men veldig fin for humørsvingninger, angst og uro. Og som noe av det som fokus med de blomsteroljene, det veldig emosjonelle og åpnende, og de skaper lekenhet. Og sånn, denne kombinert sammen med en ylang-ylang-olje vil være en veldig fin for en romantisk atmosfære. Er det noe veldig viktig dere vil nevne om denne?
Nej, at den veldig bra for arbeidsnarkomane, overseriøse mennesker som skal komme mer i kontakt med det med lekenhet. Og, ja. Og ellers at den fin for absolutt alle hudtyper, helt unnværlig. Veldig bra. Mm. Noe du vil nevne? Ja. No? Perfect. No, I... You love it. Yes, I love it. It's one of the most beautiful oils there is. Cypress, det jo en veldig populær olje. Ja. Og... Hvis du kanskje vil snakke litt om den, da vi tar kort og enkelt, ja, ja. Hvis du har det. Bare si en ting til om geranium, at den også, ser også ut til å være veldig virksom for å stimulere hjernen og motvirke demens. Det var en, veldig ja, bra, ja. Veldig viktig. Men cypress, der har vi en litt streng olje. Den på alle måter sammentrekkende. Den strammer opp vevet og strammer inn åreknuter, hemoroider, strammer opp forstørret prostata og hjelper kroppen å kvitte seg med væskeopphopning. Veldig bra for sirkulasjonen. Men også emosjonelt hvis man er overemosjonell og reagerer veldig, veldig med følelsen og gråter og bærer seg for en hver liten ting, så cypress en som gi litt selvdisciplin, ta deg sammen. Ja, du har vært gjennom noe forferdelig, men nå må du komme videre. Liksom. Den en læremester som hjelper oss å flyte med det som skjer og ikke motså det, og innse at sånn livet. Ja, ja og igjen synergieffektene med da, å blande de forskjellige oljene. Mm. Det har vi også laget noen pakker, ja. Pakker som kommer... Mm. Is there anything else you want to say about cypress? Well, cypress is very good when you are dealing with a loss. Yeah, exactly. Yeah, yeah. It's very, very, very special oil to have some grief. Exactly. If you have some grief, especially to become yourself again. Mm. When we are grieving, we are out of ourselves, and this oil will really bring you back into yourself. Mm. And will make you also like the cypress tree. Mm. Yeah, you will be grounded on the on the ground. You will be very grounded, but you will just be able to stand and look up. It's a very very spiritual oil, and it works in really really fantastically in all three levels: physic, mental, and also spiritual one. It's an important oil. En av dine stålene bergamot, veldig oppløftende og psykisk balanserende. Den har også utverket mange infeksjoner, men ikke den du bruker mest til det. Og gir veldig god hjelp ved akne og psoriasis, og veldig antidepressiv olje. Det noe mer du vil nevne i forhold til den? Ja, når det gjelder infeksjoner, at den faktisk utmerket ved urinveisinfeksjoner. Ok. Og det var sånn man oppdaget de store psykiske virkningene ved bergamot, at professor Rovesti brukte den som medisin på pasienter med urinveisinfeksjoner, og så så han samtidig at de ble så mye gladere ved å bruke bergamot, og så begynte han å forske på det. Så den veldig kjent for det, den har en vidunderlig duft, men den altså anselig antiinfeksjonsmedisin. Effektiv. Best brukt innvortes smøre på eller diffuser? Alle måtene egentlig, men den veldig mye forfalsket, så her må man være ekstremt forsiktig med at man vet at man får en ekte bergamot. Og selvfølgelig forsiktighetsregel når det gjelder sitrusolje, den må ikke brukes i forbindelse med sollys, og dette er den verste, den verre enn appelsin og sitron. Ja. Den meget fotosensitiv. Ja, så ikke smør noen sitrusoljer på huden før du går ut i solen på sommeren spesielt. Så det kan være klart. Altså, om du har dekt over med et plagg, så går det mye bedre, men fortsatt. Det er greit å ta... sikkerhetsregler. Men bergamot skal man heller ikke ta innvortes kvelden før man går ut i solen hvis det veldig sterk sol. Det såpass, den den verste altså. Okay. Ja. Men en utrolig deilig duft. Veldig bra. Okay. Anything you want to add? Bergamot brings the sun into your life. Definitely. It's really that. It's one of the antidepressive
characteristic is very, very important in this oil. Mm. It brings the sun, but you have to be very careful when you use it. In the sun. Yeah, yeah. Okay. Because that is very, very important. It's sun and summer in a bottle, exactly. Really. Yeah. All the citruses. Yes, but all the citruses, yeah, but bergamot especially. Much, yeah. Okay. So next is fennel, fennikel, som den energigivende fysisk og mentalt, utrensende og hjelper ved avgiftning og reumatisme, overvekt, cellulitt og fordøyelsesbesvær. Så vi har laget en pakke hvor vi har med fennikel, basilikum, peppermint og, yes, og noen andre områder for fordøyelse, oppblåsthet og kan hjelpe å øke melkeproduksjonen hos ammene. Er det noen ting her som ikke nevnt som dere vil få med? Nei, bare at den har lang fartstid som et rensemiddel for kroppen, og det med å øke melkeproduksjonen, men man vet at det, kjemisk sett så er den veldig lik adrenalin, så den er veldig stimulerende. Så man kan bruke den når man trenger ekstra energi en dag, så kan man ta litt fennikel I en blanding og smør på kroppen, eller inhalere. Mm. Så den en veldig terapeutisk olje, og da romerne brukte den jo flittig til å rense ut kroppene etter sine forskjellige orger. Mm. Og de brukte og tygget fennikel mens de gikk for å få energi. Okay. Anything you want to add? No, it's just very good to have it in a digestion. Yes, that's what you were saying, with basilicum, with peppermint, just a little in some fractionated coconut and applied on your tummy. Yeah, very good. Yeah. And it's really, really good for that. Yeah. So that's why. Mm. All right. So next one is lemon, citron. So that is a very popular olje. Den jo en av de mest brukte, egentlig. Utmerket for blodsirkulasjon, styrker åreveggene, renser blodet, antibakterielle nå. Mange av disse antibakterielle fordi det er så rene konsentrerte planter at de vil jo ta med seg noen av egenskapene som planten har for å beskytte seg selv. Så dermed så hjelper det oss med det. Altså absolutt alle eteriske oljer antibakterielle. Det den egenskapen, de deler alle sammen, men I veldig varierende grad. Men sitron kommer høyt opp på listen over antibakterielle oljer, samtidig som den en olje man kan bruke bortsett fra I sollys, og bortsett fra ren på huden, for den litt hudirriterende, så den veldig trygg å bruke dag ut og dag inn, har en veldig gunstig virkning på blodsirkulasjonen. Ved at den altså ser ut til å styrke åreveggene så ikke de blir porøse og sprekker og lager problemer. Ja, og strammer opp hud over så klart blander med kokosolje først, og smører det inn, så vil det være veldig fint på både I fuktighet og hjelpe å stramme opp. Absolutt. Og et interessant forsøk fra Japan, hvor de på fabrikkene, så begynte de på bedriften, disse digre bedriftene, så begynte de å spreie ut eller forstøve ut forskjellige dufter I løpet av dagen. Og så oppdaget man at pønsjedamene, som det heter en gangen, når det var sitron I rommet, så hadde de 30-50% færre feilslag på pønsjeapparatet sitt. Så det fremmer også helt klart både mental og manuell presisjon og effektivitet. Yes, you use it for concentration. A lot, especially with children when they cannot focus or when you need to focus yourself in order to do and finish a task in a very precise way, that's diffuser with lemon is fantastic. Ja, og dette har vi også laget en pakke for, hvor det flere av disse forskjellige oljene som hjelper med fokus og konsentrasjon, så vi har en egen pakke for det. Yes, this is one of the important ones for concentration and focus. Så søt appelsin, den også veldig sånn glad olje, får solen inn I livet på samme måte. I will say this is the happy oil. The very happy. The really happy oil that really makes you smile. Og jeg liker veldig godt denne I diffuser. Jeg synes den gir en fantastisk lukt. Den nesten deilig I alle blandinger, og den jo veldig rimelig, men den jo nettopp motsatt av sitron. Sitron fokus og effektivitet, og den her
La humla suse, yes, la oss kose exactly. oss, la oss leke exactly. den og geranien. Det forklarer ja, ja. Alt når jeg satt på den på kontoret og ikke ja, klarer å konsentrere meg. Ja, men veldig fin i at den forbedrer nesten alle blandinger og er også veldig antibakteriell så og bra, har masse egenskaper som man ikke klar over. Så den litt mer nytelsesolje da. Men også veldig terapeutisk. Ja. It's a very very happy oil when you smell it. Ja. Mm. But when you use it on your feet, you use 3 or 4 drops with some coconut oil. Ja. Then you will really massage your feet and you will sleep like a small child. It's yeah. very, very calming when it's exactly. applied on the feet. Yeah, I remember that. Yeah. It's really, really nice. Mm. Og det veldig morsomt hvordan vi kjenner til mer og mer i forhold til østlig filosofi og østlig medisin, så forstår vi at vi har trykkpunkter og de forskjellige organene og delene av kroppen vår representert i under foten og i håndflaten. Ja, så ja. Det å bruke disse oljene riktig på de forskjellige områdene på kroppen og trykkpunktene og under føttene, vil jeg anbefale å lese mer om. Og dette jo hva som også går i mer dybden på i Modern Essentials-boken. Ja. Så det vi går gjennom her veldig sånn basic, enkelt, mens den går i dybden på ting. Så, er du usikker, så kjøp gjerne boken, og gå i dybden på det der. Og der står også mye av de sikkerhetsreglene og kunnskapen fra terapeutene. Mm. Så hvis vi går videre, så har vi mandarin. Deliciosa. Og dette jo den favoritten blant barn. Ja. Den lukter fantastisk, og er veldig søt og mild for barn. Yes, it's the oil for children. Yeah, it's really, really an oil that will calm and will balance a child. It brings you really back to your childhood, to Christmas, to this Christmas, to this warm, this comfort feeling, and that's mandarin especially for that. Mm. And also, it's very good when children are nervous because they're going to school or to a birthday party and they're shy and they get indigestion. And it's very good for that kind of indigestion and certainly very sleep-inducing. Yes, it's sleep-inducing, especially for children. Also for grown-ups, but especially for children. Yes. And good for the skin blends. You said, wasn't it? Ilang ilang and mandarin. Oh yes, this is really good for your skin. It's wonderful. Mm. Så bra. Especially for a night cream. Ja, så det kan man anbefale å sette på en diffuser med mandarinolje på i 20 minutter. Ja. Litt før barnet skal gå inn i rommet. Yeah. Men skru den av før barnet skal gå inn i rommet. Absolutt. Sånn og enda bedre, også massere føttene deres med lavendel og mandarin. Jeg elsker de. Og da roer de seg ned og gir opp kampen mot søvnen. Ja, dette kan gjøre jobben enklere for veldig mange. Ja, absolutt. Jeg skulle gjerne vise det da jeg hadde barn selv. Så bra. Ja, og dette har vi faktisk en oppskrift på. Vi har en av pakkene, er pakker med essensielle oljer for barn, hvor en av oppskriftene på det 3 oljer i diffuseren, som er veldig fin for å roe ned før kvelden, sånn at de sovner lettere. Ja. Så den er veldig fin. Altså hvis du skal bruke tilbakeverk eller lage noe eller raw food kaker eller sånne ting, så er citrusoljen veldig fin å bruke. Absolutt. I fromasjer eller forskjellig. For å gi smak. Til alt sånn matlaging er også veldig fin til å bruke til det. Mm. Og da, når vi kommer til det etterpå, så kommer vi til å ta noen av sirupene som veldig fine i matlaging. Mm. Og det jo da rose og neroli og forskjellig. Grapefrukt, hvit, den også antidepressiv, motvirker frustrasjon og bitterhet, så den jobber litt dypere inn på bitterhet, og også utrenskende og levestyrkende. Og spesielt innenfor dette så er det da veldig viktig med lymfesystemet og cellulittblandinger. Så den er jo spesielt veldig antidepressiv på en annen måte enn appelsin da. Appelsin gjør en lett og glad, men den her er når man er kanskje litt bitter og anspent. Det sto i en bok der jeg skulle ønske det var mine ord, men det sto it's a spring cleansing for the mind, og det kan man alle trenge fra tid til annen og få renset ut gammel bitterhet og da bli mer handlekraftig i stedet for å ruge over urett og syn på seg selv og forskjellige uvaner
i forbindelse med det. Sånn men det at den spesifikt leverstyrkende og lymfestyrkende, så den egner seg veldig i cellulittblanding. Det virkelig en favoritt der, gjerne sammen med cedertre. Og så den veldig fin å ha i treningslokaler. Det gjelder egentlig alle citrus, men den gir en veldig, veldig frisk og god. Så det manges favoritt. Ja, og det sånn på morgenen så ville det da vært veldig fint egentlig. Jeg liker veldig godt å ta grapefrukt i smoothiene mine på morgenen, men det veldig tungvint, for da må jeg ta vekk alt dette skinnet rundt hver eneste båt. Så det ville vært veldig fint for meg å ta grapefrukt, eterisk olje opp i smoothien. Det kunne du sikkert, og så det også veldig fint å ha i en dusjsåpe og få inhalert duften, så du får den den er veldig oppvåkende. Yes, for cellulite is especially in massage. Ja, selvfølgelig. It's not in No, really, use it with cedarwood and cypress, maybe. Yes, has to do really okay. So vi kan jo sikkert lage en pakke senere. We use it a lot of water retention. Very good. Water retention problems. Yeah, exactly. That also makes it very antidepressive. Yeah. When you have someone who is really in a deep depression, then this oil will take them really out of the depression and make them go to the toilet. Exactly. And pee. And get so they get out of the bed. Masses of water. It's really wonderful for cellulite and water retention. Veldig bra. Hvis vi går litt videre, så har vi da mørk patchouli, som også en veldig kjent olje. Så det ble sånn i England at man kunne ikke selge noe uten at det lukket patchouli, så du måtte ha patchouli på i irske genser og alt mulig. Så den har hatt flere runder med popularitet, men det nok en del mennesker som har litt fordommer for det den minner om hippietiden. Men den har all grunn til at den har vært kjent i ayurvedisk medisin og brukt veldig mye, for den Østens kamille, kan man si. Tysk kamille gjør for huden i Vesten, gjør patchouli i Østen. Den veldig bra ved irritert og tørr hud med tendens til eksem og sånn. Og så den veldig effektiv mot insekter. Det var jo derfor de hadde patchouliblomster i klærne som de handelsmennene tok med til England, for at det ikke skulle bli møllspis. Så den veldig, veldig fin mot møll. Og så den en av de, den har komponenter til felles med cedertre, som gjør at den styrker lymfe- og venesirkulasjonen. Bra mot cellulitt, men også mot hemoroider og åreknuter. Så den liksom litt kjent som en parfymeolje eller en sånn røkelsesolje først og fremst, men den virkelig mange gode medisinske egenskaper og veldig bra for de som har mistet kontakten med kroppen og sansene. Den jordende og den gir energi. Den meditativ, men også energigivende og jordene. Så den veldig bra for de som trenger å komme ned i kroppen, ned på jorda, men selvfølgelig ikke miste kontakten med det åndelige. Den sies å fremme ekte materialisme, eller ekte materialisme, true materialism, som å sette pris på materien og skjønne at det guddommelige i alt det jordiske like mye som om man sitter i en hule og mediterer i 40 år. Så det ville vært fint å kombinere sypress med patchouli da? Ja, det vil jeg tro absolutt, og kanskje med noe lette sitruser. Den også veldig deilig hvis man skal tenke mer på det sensuelle, kombinere den med ylang-ylang. Da får man en veldig sensualiserende og energivende olje. Yes, and it's also very balancing when you mix it with citruses. Ja, exactly, ja. Lemon, grapefruit, orange. Veldig, da blir den veldig deilig, for det er en veldig unik duft, som man enten liker eller ikke liker, men de som har litt problemer med den, blir friskere og lettere og bedre med sitruser. Men absolutt veldig hudpleiende. Ja, og kanskje en veldig viktig ting der, mot hemoroider og cellulitt og lymfe og sammen der. Så det er så
se hvilke oljer som hjelper mot cellulitt, for eksempel, så kan man kombinere de og jobbe sammen med de, blande de ut og lage sine egne blandinger og jobbe det inn. Og sammen med lymfe også. Ja. Så jeg kjenner jo noen som kunne trengt det. Ja, så her ser vi en olje som passer inn i mange sammenhenger. Ja. Enten det det med jording, eller det å få skikk på hemoroider og åreknuter og sånn. Aromaterapi er faktisk veldig, veldig god hjelp for hemoroider. Det en sånn suksessområde, som det ikke er så mye suksess med ellers. Ja. Copaiba, det en veldig fin olje. I think you want to talk a little bit about Copaiba. Copaiba. Copaiba Copaiba. Well, yeah. Doesn't matter. It's a Brazilian oil, and it's one of the new oils, we could say, and is considered one of the sacred oils of the Amazon, because the aboriginals, they use it for everything, for everything, all things going into internally for inflammation. They use it on the skin for inflammations, for infections, and also it's an oil that will help you to release traumas and to release all kind of bad memories. It's an oil that will also help you to sleep and to go really into a very, very, very quiet meditative state. So it's a very versatile oil. It's as lavender, we use it for, we say, everything. Is Copaiba is sometimes called the new lavender, because we can use it for really, really a lot of dimensions. And it's very, very mild. Yes. So it doesn't irritate your skin or your mucous membranes or anything. It's very, very analgesic, very good against pains, veldig smertelindrende, kan has rett på vonde muskler. Jeg har hatt problemer med en skulder og ta ren Copaiba på skulderen når den blitt overbelastet. Tar det på en kveld, neste morgen ikke det vondt der. Den helt suveren mot muskelsmerter. Ja, her har vi laget en pakke mot muskelsmerter, revmatisme og litt andre ting, hvor vi har inkludert flere av de forskjellige oljene som hjelper med dette. Så det finner du også på landingssiden. Men jeg må bare si at Copaiba-basen har det høyeste innhold av det som heter sesquiterpener, som antiinflammatoriske stoffer. Så den generelt bredspektret altså betennelsestempende. Enten det blærekatar eller halsbetennelse eller hudbetennelse har vært brukt i forbindelse med hudkreft i Latinamerika, og også mage-tarmproblemer, inklusive krefttilstander, og den beskytter slimhinnen i maven. Så dette virkelig en god sak. En annen veldig fin olje basilikum. Også veldig god for fordøyelse og åndedrett. Så jeg ville kombinert basilikum, fennikel og peppermynte for fordøyelse. Vi har laget en pakke for dette også. Og den motvirker angst og gir mot og handlekraft, også på samme måte som også fennikel og flere andre, så veldig fin å kombinere for det, og konsentrasjon. Yes, so I think one of the important things about basilicum is that this basilicum is basilicum linalool. Aha, okay. This is not the normal basilicum that is very, very strong and can be dermocaustic on the skin. This one is a very soft, so that can be used in a much wider way than the normal basilicum you find in the market. So maybe, yeah. So I think it will be better, you know, basilicum. That linalool is very, very important when you're talking about basilicum. Okay. It's very, very gentle on the skin and also gentle. But this will also be good for anxiety. Yes. Hva kan brukes mot tannverk eller betennelser i munnen fra tenner eller for tenner? Ja, der har jeg veldig mye personlig erfaring og erfaring fra kundene og pasientene mine.
fordi at jeg har hatt veldig mye tannverk i mitt liv. Og da det suveren hjelp å få av eteriske oljer mye bedre enn smertestillende Ibux, Paracet og lignende. For eksempel, for å bare ta noen, Nellik jo kjent fra tannleggene. Den super mot tannpine. Det også basilikum. Det også kunsea, kjempeeffektiv. Tysk kamille, peppermynte. Ja, det et arsenal av eteriske oljer som bra mot tannpine. Og samtidig bra for munnens helsetilstand, som renser bakterier, strammer opp tannkjøttet, motvirker pyorea, periodontitt, og motvirker også de dreper også de bakteriene som gir karies tannråte. Så moralen bruk eteriske oljer daglig til å gurgle med, til å ta på tannbørsten, lav dine egne munnvann, og vit at det da styrker du tannkjøttet, renser tungen og motvirker smerte. Mm. Ok, men da tror jeg vi går videre. Ja. Petit grain, som appelsinblad, den beroligende for hjertet og muskelavspennende, så dette en veldig god hjerteolje. Og ved søvnproblemer, antibakteriell og fin ved akne, så klart. Gå mot angst og panikkangst. Så dette var noe som var veldig spesielt med denne, det var det. Kombinere sammen med noen andre mot angst og panikkangst. Så en hjerteolje. Den enda mer hjerteberoligende og blodtrykkssenkende enn appelsinblomst, og det jo bra, for denne mye, mye billigere. Og et veldig godt hjelpemiddel, også ifølge Dr. Penuel, mot urolig hjerte. Og særlig når det har noe med angst over psykisk å gjøre. I think it was the most important oil for anxiety. Yeah. It really calms anxiety very, very quick in a question of minutes. Veldig bra. Ok. Da har vi et par oljer igjen, og det Furu Mugo og Furu Chembra. De litt sånn enkelt forklart. Mugo maskulin, og det mer sånn aktiverende energi. Og Furu Chembra litt mer roende enn det. Så når det kommer til leddgikt og andre forskjellige sånne ting, så det fint å blande begge disse to oljene sammen. Do you want to mention a bit yes, about this? Yes, these two pines are very special pines. They grow in Italy and they grow together. The Mugo is the masculine one and Chembra is the feminine one. One is big, the other one is small. And when you mix both of them, you get a really round effect, a round effect. So we use it a lot with depression and also with people who has chronic problems with sleeping. In the north of Italy, you have a lot of clinics, the Chembra clinics, we call it, where people goes and they lay down in the chips of the pine for an hour, and that is about the same effect as being sleeping for 8 hours. So sounds it's lovely. wonderful when you have sleeping problems. And if the sleeping problems has to do with relationships, with yourself or with your partner or with your children, then we mix it with the Mugo. And we have both energies, the positive, the negative, the masculine, the feminine, the day, the night. So it's very balancing and rounding. That is, I think, the power of these two, the real power of these two pine when combined together. And of course, they are pine, so they have to do with lungs, with circulation. It's very good to open your chest and be able to breathe and to feel again that you have the power to do something. Og jeg har hørt fra flere at det har vært god hjelp mot høydesyke. When you climb mountains, maybe in Latin America, very high, and you feel unwell because of what we call høydesyke, these pines have been very, very good help. Yes, definitely. That's also can maybe useful. Veldig bra. Men da tror jeg vi er ferdig med oljene.
Så veldig fort så vil jeg nevne litt om, vi har altså tre siruper som veldig fine for å bruke i bakevarer eller veldig mange, altså lager du godteri eller lager du konfekt, raw food kaker og smaker på det. Så vi rose, timian og lakris, og neroli som de vi har valgt å ta med. De har så klart noen egenskaper som veldig fine med seg. Sånn som rosa en veldig høyfrekvent blomst og veldig god for å få bedre humøret. Nå disse med rørsukker, økologisk rørsukker, så det ikke egnet for diabetikere. Men rene ingredienser og veldig, veldig gode smaker, nydelige siruper. It is really beautiful when you use it as a tea. As a tea, it's really, really nice, or in black tea or in green tea, or just in plain water. In plain water, and to have the effects, you have not only the effects going into your stomach, but also when you're smelling while you're drinking. So it's also very, very good. And you use them, of course, in all kind of cookies and cakes. And these are not essential oils. No, but they these are syrups. It's a maceration of rose petals and cane sugar. Yeah, so it's not essential oils. No. Does not have essential oil. This is just an old process where you take the rose petals and you macerate it in cane sugar. The same with the neroli, that is the orange blossom flower, you macerate it in the cane sugar or the thyme and the lacris. Jeg må si, jeg har smakt rosesirupen. Den ble brukt opp på en uke. Den var så god. Den var helt fantastisk. Da ble du nytt og bedre menneske samtidig, sikkert. Ja, den var kjempehjerte. Jeg ble sånn hjerteglad av den. Og veldig kraftig effekt på kroppen, synes jeg. Yes, you get it warms your heart. You take one drop. And you really feel that comfort sensation that's, yes, I'm being loved. It's very, very special. These are really, really special syrups. Og smaker helt fantastisk. Helt nydelig. Yes. Så som smakstilsettere, wow. Og i te, som sagt, da aktiveres det enda mer, og dermed så får du mer ut av det. Så i stedet for å putte sukker eller noe sånt opp i teen, så har du fantastisk nytte av disse. Yes. Så videre der så har vi da også et par kremer som jeg lurer på om du kan prate litt om. Yes, about these creams. In the last years we have been seeing that we wanted to create something that will combine the properties and the benefit not only of the essential oils but also of the plant itself, because the essential oil is just the aromatic part of it, but a rose has also, as a plant, a lot of botanic properties. So a way of integrating everything is these creams, where we are using essential oils, but we're also using a maceration, we're using hydrolat, we're using infusion. So we use the whole plant as such and create this holistic cream. These creams, we use it as a cosmetic product. You can use it in the morning, in the evening. You will sleep wonderful with it. You will feel very, very good just because of this rose, of this neroli scent that will be around you. But we use them also for dementia and Alzheimer because they are very subtle, but you need to be remembered. You need to be remembered. And everybody knows these two scents. And it really brings you in a very, very gentle way, a very special feeling. It's something that you really need to experience to feel the effect, I think.
You have tried them. Yes, I got one of these. Really very, very nice. Lovely smell and lovely feel. Texture of cream, yeah. Veldig forringende, spesielt rolig, veldig forringende fuktighetskram. Og dette jo hva vi har jo vært gjennom veldig mange forskjellige kremprodukter i Altshop, og vi ønsker så klart da å jobbe med sånne produkter som dette, for det rene ingredienser som veldig lett opptakelige av kroppen, og som gjør en dyptsittende jobb sånn sett. Yes, they're made in England, my laboratory in England, that we use the, we give the formula and they made it for us. Og disse har vi tatt inn kremer av, fordi vi har ikke de essensielle oljene, rose alene eller neroli alene, det veldig dyre eteriske oljer. Yes. Dermed så lagde vi heller ferdig kremer og siruper av de, slik at du kan også få egenskapene til disse fantastiske blomstene, som veldig høyfrekvente blomster. Så dette det vi har, og du finner også mye annet av det utstyret, og kan lage egne kremer, og du kan lage egne blandinger. Og dette jo da det som vi deler på siden. Så det jeg skal gjøre nå, det at jeg deler en link, hvor du kan gå til til landingssiden, så den legger vi ut på siden på kommentarfeltet, blir synlig nå. Du har også fått en e-post som gir deg tilgang til linken, og da avslutter vi webinaret med denne reisen innover, det jo alt dette det vi jobber med, og det hjelper plantene oss med, og når vi ser på naturen så ser vi det at den indikerer hele tiden hvordan vi kommer mer i kontakt med oss selv, og vår dypere selv. Og da får balanse på alle nivåer, og sentrerer oss inn til vår egen essens, og det det handler om. Essensen av å forstå at vi er naturen, og når vi får kontakt med de delene av oss selv, som rene, så har vi tilgang til mer energi, mer livskraft, og mer glede og kjærlighet i livet. Alt sammen finner du på altshop.no/eterisk, eller klikk på bestill produktlinken som i kommentarfeltet. Har du spørsmål så i ettertid, så send det gjerne til post@altshop.no, og vi gjør det også mulig for deg å få delbetaling med Bambora når du går videre etter kassen, og kan velge faktura eller delbetaling der. Jeg må applaudere alle som har vært med hele veien, og jeg veldig glad for at dere ble med. Og jeg håper dere har lært masse, og at dere har fått nå tilgang til fantastiske oljer med høy kvalitet, gode sertifiseringer, og noe som vi føler vi kan stole på, og at du får god nytte av oljene og god glede i noe som hjelper deg i ditt liv. Så da sier vi takk for oss, tenker jeg. Og så ønsker vi dere en kjempegod kveld videre.